person, you shall know the truth. For Jesus sa til disiplene, dere skal vite sannheten. Truth shall set you free. Og sannheten skal sette dere fri. You know, sometimes maybe you have some headache. Kanskje du har noen ganger hodesmerter, og du tar hodetablett. When you take the pain tablet, og du tar smertestillende, that tablet in itself has the capacity to stop the headache. Har kapasitet til å stoppe. And so is the word of God. Og sånn Guds ord. When you receive the word of God, når du tar imot Guds ord, into your life, inn I ditt liv, your life will change. Så vil ditt liv, for your situation will change. Your circumstances will change. Amen. Because the Bible says the word of God has power in itself. For Guds ord sier det, det har kraft I seg selv. Hallelujah. So tonight I believe God for you. So I pray so through that good for it. But whatsoever has been the situation that you found yourself, the truth of the word of God, sannheten av Guds ord, will set you free. He set the life free. Can somebody say amen? Amen. Can somebody say amen? Amen. Amen. Matthew chapter 10, verse 32 to 42. Just 10 verses. I like to read the Bible, and I'm going to try to I speak a little bit faster, but I'm going to try to be slow tonight because I want you to, you know, understand me, because this is very important. Matthäus 10, 32-42. Det en, jeg elsker Guds ord, og jeg snakker, normalt sett så pleier jeg å snakke litt fortere. We're going to be on a journey to discover our true enemy. Jeg skal ta dere med på en reise der vi oppdager hvem som vår sanne fiende. And I believe God at the end of this session, jeg tror your life will never be the same. Og denne kvelden, så vil ditt liv aldri bli det samme. Matthew chapter number 10. Matthäus 10. Verse 32. Matthäus 10, 32. Derfor den som bekjenner meg for mennesker, han skal også jeg bekjenne for min far som I himmelen. Men den som fornekter meg for mennesker, han skal også jeg fornekte for min far som I himmelen. Tro ikke at jeg kommet for å bringe fred på jorden. Jeg ikke kommet for å bringe fred, men sverd. Jeg kommet for å sette en mann mot sin far, en datter opp mot sin mor, og en svigerdatter mot sin svigermor, og en manns husfolk skal bli hans fiende. Den som elsker far eller mor mer enn meg, meg ikke verd. Og den som elsker sin sønn eller datter mer enn meg, meg ikke verd. Og den som ikke tar sitt kors opp og følger etter meg, meg ikke verd. Den som finner sitt liv skal miste det. Og den som mister sitt liv for min skyld skal finne det. Den som tar imot dere, tar imot meg. Og den som tar imot meg, tar imot han som har sendt meg. Den som tar imot en profet fordi han en profet, skal få en profets lønn. Og den som tar imot en rettferdig mann, fordi han rettferdig, skal få en rettferdig manns lønn. Og den som bare gir en av disse små et glass vann, fordi han en disippel, sannelig sier dere, han skal slett ikke miste sin lønn. Amen. Amen. I want to take verse 36 once again. Jeg vil ta vers 36 en gang til. In verse 36 of Matthew, that scripture we just read, the Bible says, Jesus said, a man's enemy. Bibelen sier her I vers 36 shall be the man of his own household. Skal være ha rådere. Verse 36. Vers 36. A man's enemy. En manns fiende. Are the man of his own household. Er mennesker av hans eget husfolk. So I want to deal with the household enemies. Så jeg vil dele med den husholdsfienden. Your number one enemy that you never know. Den nummer en fiende som du ikke kjenner. Paul, writing to the Corinthian church, called this enemy strongholds. Og Paulus han skriver til Korinthermenigheten og sier at dette festningsverk. Paul called this enemy strongholds.
Han kaller denne fienden festningsverk. Some things that has the capacity to hold you bound even when you're born again. Noe som holder deg, har mulighet til å holde deg bundet til og med om du født på ny. Some things that are capable of holding you as a child of God and you make you begin to wonder whether God is real. Et sånt fest eller et sånt grep som får deg til å lure på om Gud virkelig sann eller ikke. A lot of believers have become frustrated in the church because of these strongholds. Og mange av barna I menigheten har blitt frustrerte på grunn av disse. They give their life to Christ. De har gitt sine liv til Jesus. They serve God wholeheartedly. De tjener Gud helhjertet. But there are some things that are still happening in their life that they cannot have answers. Men det fremdeles noe som skjer I deres liv som de ikke har svar på. Am I speaking to somebody tonight? Yes, sir. Yes, sir. And they know within their heart that they love the Lord. Og de vet I sitt hjerte at de elsker Herren. But there are some things in their lives. Men det noe I deres liv. That is holding them back. Som holder de tilbake. There are some experiences that they are having. Det sånne opplevelser that they cannot explain. Som de ikke kan forklare. Yeah. And Paul says in the book of us, you know, Corinthians chapter 3 about verse 10. Let's just read that scripture. Second Corinthians chapter 10, verse 3 to 6. Andre Korinther 10, 3 to 6. Second Corinthians chapter 10. Walk with me tonight. Let's just take this easily tonight. Yeah, let's talk dette her enkelt I kveld. 2 Corinthians chapter number 10, Andre Korinther 10, from verse 3. Fra vers 3. He said, for though we walk in the flesh, for selv om vi ferdes som mennesker, we do not war after the flesh. Så fører vi ikke vår kamp på vers. For the weapons of our warfare are not carnal. For våre stridsvåpen ikke kjødelige. But mighty through God. Men mektige for Gud. To the pulling down of strongholds. Til å rive ned festningsverk. Somebody says strongholds. Stronghold, the simple meaning of stronghold. Den enkle meningen av dette. Is something that is strong. Noe som stand holding you. Right. Very simple to understand. Veldig enkelt. Something that is strong. Noe som stand. And is holding you. Og som holder deg. I don't want to show you this in the Bible. Og jeg vil vise deg dette ut ifra Bibelen. Because a lot of saints in the church are getting frustrated. For en god del av folk I menigheten, de blir frustrerte. Because of certain things happening in their lives. Fordi at sånne ting hender I deres liv. I want to take a biblical subject tonight. Jeg vil ta det bibelske. Let me just tell one of the strongholds in the you know, and show you in the Bible as we speak on, you will realize some strongholds in your life. Ja, jeg vil bare ta gjøre ut ifra Bibelen, det enkelt, noen enkle verser fra Bibelen som snakker om festningsverket, sånn at du skal kjenne det igjen I ditt eget liv. And the first stronghold I want to deal with tonight. Ja, og det første festningsverket jeg vil is a stronghold of sexual immorality. Og det første festningsverket av seksuell umoralskhet. Amen. Now they keep in silence. I'm very bold to tell the truth. Nå ble de veldig stille, men jeg veldig frimodig å fortelle dere sannheten. Strongholds of sexual immorality. Festningsverk av seksuelle urenheter. Keep in silence. Derfor ble det stille. Now you see, because you know if you don't understand this particular stronghold, it affects everyone. Because every one of us has to come to the planet and through sex. Hvis du forstår dette festningsverket her, så vil du skjønne alt annet også for alle av oss som her har kommet til på grunn av at mennesker har sex med hverandre. You cannot be here in another means. Du kan ikke være her på en annen måte. We all come through that. Vi alle har kommet igjennom det. Hi. Did you find somebody that didn't come like that? Tell me. Hvis du finner noen her som ikke har kommet igjennom det, I'll call the police.
Så sier fra, da ringer jeg politiet. Come on now. And all of us come through there. Ja, alle har vi kommet igjennom dette. But sometimes in the church, we would not want to talk about some of this stuff. Men noen ganger I menigheten så vil vi ikke snakke om sånne ting. Sex is the path that every life travels from the unseen world to the seen world. Sex, det har kommet ifra. Det har vært fra, ja, jeg tar det sånn. Det har vært fra evighet da. Yes. Ja. Keep it quiet. Everybody silent. Alle stille. Yes, that's the truth. Ja, det sant. And sometimes when we don't understand, these things, it affects us. Når sånne ting har innflytelse på oss, eller affekter oss. The Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 1, verse 4, it said, before I formed you, I knew you. Come on. While you were here, the substance in your mother's womb, I predestined you. Jesus. So you are not here by accident. So du ikke her ved en tilfeldighet. God has a purpose for you coming to the planet Earth. Du har en hensikt med at du skulle komme til denne planeten jorden. Amen. And strongholds are formed when we don't fulfill that purpose. Og festningsverket reiser seg når vi ikke fullfører den hensikten. I want to take a personality in the Bible and let me analyze that to you tonight. Jeg vil ta en personlighet I Bibelen og analysere det. Remember, I said I was coming to give some information. Du vet, jeg sa jeg skulle gi deg. That will transform your life. Som vil forandre ditt liv. And not only your life, the next generation. Ikke bare ditt liv, men neste generation. Because when I was praying concerning this church, God told me that this church is going to be a model church in Norway that will bring revival and change the status. In this nation. For jeg bad for dette her sånn, så skulle denne menigheten være en modellmenighet som igjen skulle få lov til å være med og bringe vekkelse og forandre denne nasjonen. I have decided to be a part of this church. Og jeg har bestemt meg for å være en del av denne. To join this church because God has shown me what is about to happen. And that's why you're hearing what you're hearing tonight. Det så mye som kommer til å skje gjennom denne menigheten, og derfor så du her I kveld også. Churches in Norway will come to learn from this place how to build right. True church that will glorify Jesus Christ. Folk og menigheter I dette landet her kommer til å se imot oss for å ta ifra det som Gud gjør I denne menigheten. Og det vil være en rollemodell for de menighetene som reises opp I Norges land. Every one of us that is here, God has a purpose. For hver eneste en av dere som her I dag, så har Gud en hensikt. God has a prophetic agenda for every person. Han har en profetisk agenda for hver eneste person. There is a blueprint of your life. There's a blueprint. That it, yeah. A plan of your life in heaven. En bra kopi av ditt liv I himmelen. Which you must fulfill. Som du skal oppfylle. Amen. And so I'm going to take a subject, a personality in the Bible. Let us do a Bible survey tonight. Jeg skal ta en bibelsk personlighet I Bibelen I kveld og bare vise deg dette her. In the book of Genesis, chapter number 49, you know, you may open that place and I'm just going to give you the scripture so that you can go read. You may study and find out if what I'm saying is true. Genesis chapter number 49. First Mosebook 49. Genesis chapter 49. Look at verse 9 to 10. Se på vers 9 til 10. In verse 9 to 10 of Genesis chapter number 49. I fra vers 9 til 10 I kapittel 49. In that verse of the scripture. I dette verset. The Bible says the scepter shall not depart from Judah. Sier at det sendes. Scepter skal ikke. The scepter, the ruling power, skal ikke bli tatt ifra Juda. It says that Judah will be always produce rulers in Israel. Det betyr at Juda vil alltid produsere Genesis chapter 49 i Israel.
So Judas, you know, responsibility from God. Så Juda är alltså ansvarig ovanför Gud. When God created Judah among all of the sons of Jacob, he said to Judah, so said to Judah, I am sending you to the planet Earth. Jag har sent dig till denna jorden. Your job in the planet Earth, din jobb på jorden, will be to produce lawgivers. People in the governmental position. Mennesker I departementet. And out of you and your lineage and your family, you will produce the Messiah. So will Messias prefer. Hallelujah. So